Takk, president. Jeg kan forsikre statsråden om at jeg synes det var veldig hyggelig å se statsråden igjen også. Det fint at vi kan møtes her i Stortinget. Jeg synes jeg fikk noen hint av svar i statsrådens innlegg, men jeg ikke helt fornøyd med de svarene jeg fikk, og jeg kjenner meg slett ikke igjen i beskrivelsen av en barnehagesektor der det andre ting enn kvaliteten og innholdet i tilbudet til barna som blir prioritert. Mitt inntrykk etter å ha besøkt et mangfold av barnehager i alle varianter over tid, at det som barnehagene opptatt av, uavhengig av om de kommunale, ideelle eller private, det jo nettopp det. Hvordan skal de ha et godt tilbud til barna i sin barnehage, samtidig som de vil yte god service overfor foreldre og andre? Barnehagene jo i veldig mange små lokalsamfunn en av de viktige drivkreftene. Og det betyr at jeg fortsatt lurer veldig på, når statsråden sier at regjeringen vil styrke barnehagene, hvordan henger det da sammen med at regjeringen det siste året aktivt har bidratt til både uro, usikkerhet og uforutsigbarhet, og hvor styrkingen av barnehagene da bare skal gjelde noen? Og da mitt spørsmål, hvordan vil regjeringen ramme inn det? For det helt åpenbart at i for eksempel levekårsutsatte områder så vil det være behov for en ekstra satsing. Høyre ikke uenig i det, men mener statsråden at i de levekårsutsatte områdene skal man sette forskjellsbehandling av barn i system og bare styrke innsatsen i de kommunale barnehagene, eller skal man der likebehandle sånn at private, ideelle og kommunale barnehager får samme styrket innsats i de områdene, for eksempel? Og når det gjelder at det ulike forutsetninger for å drifte barnehager i det mangfoldige landet vi bor i, så det også helt åpenbart og fullt forståelig, men hvordan skal man ramme inn dette for å sikre at alle barn, uavhengig av hvilken barnehage de går i, blir møtt av et godt tilbud? Og ikke minst, hvordan har statsråden tenkt å sikre at i den tiden fremover til vi ser hva regjeringen legger frem, at norsk barnehagesektor ikke forvitrer på grunn av usikkerhet? For det altså sånn i dag at det stor usikkerhet, det flere som legger ned, og det barn som står i kø for å få barnehageplass, og det har vi ikke råd til.